Hei hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av Kirby and the Forgotten Land. Håper dere har hentet dere litt, litt snacks, eller litt noe å drikke, eller hva enn dere liker, om det er frukt eller snacks. Det er opp til dere. Men nå er det i hvert fall tid for bossfight. Og jeg er veldig spent og håper dette blir en bra bossfight. Og håper jeg klarer å velge riktig så jeg får alltid en run. Men det har jeg ikke klart til nå på noen bosser. Så har vel ikke så alt for store forhåpninger på det, men hadde vært kult. Ok, hva er det her for noe? Hva er det? Åja, det er skyteren. Skyter, sverd eller bomber. Kan ikke bruke alt for lang tid til å tenke heller, men sist gang så var det å runde uten noen ting. Så nei, jeg holder en knapp på hatten, jeg. For det er det aller første du kommer til. Ja, ellers så virker det som den, kanskje. Nei, jeg tar hatten. Ok, jeg bare kjører på. Gunnerne. Kan ikke bruke 5 minutter på å velge hva jeg skal bruke. Det er bare å velge noe, og så bare kjøre på. Jeg har aldri møtt bossen før. Jeg vet ikke hvordan han ser ut engang. Eller om det er en han eller hun. Men det lyser vanvittig mye. Det er en dame. Det er sikkert meningen at vi ikke skal ta skade. Det har det vært de siste. Bare gjør det samme hele tiden, må du. Æsj, der tok vi faktisk skade. De gunnerne var ikke så bra på boss. Oi, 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 nå er hun sinne. Det er bra, det. Oi. Åh, sverd. Jeg får ikke tak i henne når hun er der oppe, så kan du komme ned, sånn at jeg kan banke deg opp. Sånn, da. Nei, hun flyttet seg akkurat. Ok, kom her. Der, ja. Ok, hvor er du? Ok. Jeg er ikke så lov som henne i hvert fall. Der er det nattapusen. Miau. Mine venner. Åh, oppgradering! Til drillen. Det er jo den der, holdt på å si marehøne, men det er ikke mullvarpen. Får vi se da. Hit high up. Ok.
Jag skulle faktiskt skjuta på upplufta, men jag ja. Nej, men då är det bara att köra på nytt då. 3A7, det är för dåligt. Och ja, det är sant. När vi har första rundan så blir vi sent hit och då ska vi uppgradera. Oj, se upp på höger där, folkens. Det är oj, ja då, det är större by. Det var det jag efter spurte tidigare det. Oj, det där ser ut som en slags arena. Okej. Och nu har vi två vändningsmaskiner. Den ene koster 10 kroner, den andre koster 20. Den er mye dyrere. Colosseum, ja. Det er i såpen for battle, ja. Fight bosses. Se der. Oh, det er han jo. Og så må du ikke glemme at du har en drill-oppgradering. Neida. Det ska vi inte glömma. Ska vi leverera så han får jabba på lite. Drill. Hej upp, då må vi ha. Det ser ut som man egentligen kan uppgradera det ytterligare också. Inte bara en gång. Kanske vi ska uppgradera den hammaren han så. Penseldrill. Ja. Vi skulle ha range. Ranges. Sånn, jeg orker ikke å snakke med deg. Ah, vi må kjøpe en sånn. En sånn. Kjøp. Eat it here. Oi. Da fikk vi det. Amiiboen, eller hva jeg skal kalle den. Oi, oi, oi. Hvis du eter den her, så blir det sånn animasjon. Og hadde vi spilt co-op, så hadde vi fylt opp alle tre stolene. Håper jeg da. Det var jo mye koseligere da. I stedet for å sluke i seg den her nede. Vi tar en sånn til, men denne gangen så skal jeg ha med. Take away. Sånn. Det arena-greiene kan vi se på senere. Vi må ha 100% på bossen. Og ja, nå kommer de jo til å åpne neste land. Og det er en snøverden. Snø og is. Vinter, ja. Ja, ja. Men det er ikke hit vi skal. Vi skal fikse bossen. Da tror jeg egentlig at vi brukte for lang tid også. For jeg er nesten så veldig... Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det er... Åja. Åh, dumme meg. Hadde du ikke trengt å kjøpe en da? I hvert fall ikke to. Eneste for å treffe når hun er der oppe, det er... Gunnerne. Men da kan vi skippe den der introduksjonen av henne. Prøv å ikke bli hitta.
Jeg gjør det jo faktisk mye bedre nå. Nei. Jeg måtte si noe, vet du. Klor. Og så er det min tur. Kan ikke du gå opp og klatre snart, da? Åh, nå igjen. Klor, spark. Der, nå er du sinna, vet du. Der! Nei. Nei. Nei, kutt ut! Der. Nei, og så tar jeg han da. Trykker feil knapp, ja. Ble ikke stressa, nei da. Å, det angrebet her, ja. Nei, åh, dumme sverd. Nå er du død. Nei, kanskje jeg er død. Neida, jeg tok god. Ok, da fikk vi i hvert fall den. Jeg vet ikke om det gikk så mye fortere jeg nå. Vi får se. Nei. Jeg vet ikke. Vi får i hvert fall vite hva neste er, da. I verste fall. Den har vi. Hovering. Defeat without hovering. Ok. Ja. Da går vi på en. Sånn jeg tyder det oppdraget da. Defeat without hovering, eller hvordan du uttaler det. Er det at jeg ikke skal gjøre sånn her. Ikke fly. Eller? Jeg vet ikke. Kom hit, pussen. Å nei, hva skjedde nå? Nå skjedde det igjen, det der med lyden. Jeg skjønner ikke hva som skjer med den. Der tok vi av for ho igjen. Jeg aner ikke hva som skjer med lyden innimellom. Om det er... Ja! Der fikk vi den. Godkjent i hvert fall. Nei, det ble litt kjedeligere uten lyd, da. Oi. Vi har dårlig tid på den her. Et totalt minutt.
Ja, men dere har jo sett kampen før, og skal jeg bare prøve å knerte henne fortere. Så ja, jeg kommer nok til å kløppe ut det. Her kan det være innenfor tiden da. Jeg håper det. Ja, det er innenfor tiden. Men hva er det siste? Det finner vi ut nå. Det er... ja, ikke få noe skade. Ja, ja, det er bare å kjøre på det. Jeg går for trollmannen en gang til. Og så prøver vi å få drept den katta uten å ta skade. Der, åh. Endelig, lille pusskatt. Jeg mener i hvert fall selv på at jeg ikke tok noe skade der. Ja, spillet er enig. Vi er enige. Herlig. Da var tredje boss bekjempet 100%. Hele spillet frem til nå er i hvert fall bekjempet 100%. Klarert. Det er gull. Ikke noe er bedre enn det jeg sier. Beklager så mye, folkens, for at lyden blir borte. Men det kan jeg egentlig ikke noe for heller. Se der. Alle er savet. Alt er perfekt. Men ja. Jeg skal prøve å finne ut hva som er feil med lyden før vi kjører i gang neste episode. Egentlig tenkte jeg kanskje å bare kjøre på rett på neste episode nå, men uten lyd så blir jo ikke det like spennende. Så jeg takk for at dere så på. Håper dere koste dere med bossen, selv om ikke det ble så veldig lang fight som jeg hadde håpet. Bossene her, i hvert fall til nå, er litt sånn korte og greie. Håper de, ja, at det kunne vært, det skulle egentlig vært litt lengre bossfight, synes jeg. Ikke det at de bare tåler så idiotisk alt for mye, men en sånn, litt sånn mer enn det de tåler, synes jeg. Men ja, uansett, tusen takk for at dere så på. Ha en strålende fin dag videre. Vi spilles. Takk for nå.